Herregud, se på det håret! Jeg kan få inn NRK her, liksom. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. Dere har sagt til meg at dere vil ha flere vlogger, uansett hva jeg finner på. Så derfor tenkte jeg å vlogge i dag også. Så må dere ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan du gjøre under her. Helt gratis! Trykk også på bjella ved siden av for å bli en del av VIP-skåden min. Da er vi best friends. Oi, nå. Jeg har akkurat våknet, jeg har akkurat bare slengt på meg et treningstøy, slengt håret opp i en dag. Klokken er 12. Jeg våkner sent. I dag så skal jeg faktisk legge ut en YouTube-video. Så jeg tenkte å vise dere liksom behind the scenes, hvordan jeg legger ut en YouTube-video på kanalen. Og så får jeg faktisk besøk av han der Fredrik igjen. Fordi vi skal filme noen videoer igjen. Jeg aner ikke hva vi skal filme for noe. Han spurte meg om å filme en ny video. Fordi at han trenger navnet mitt som clickbait, for da får han views. Ok, så nå skal jeg legge ut den videoen her. Så har jeg selvfølgelig redigert den først, og sånn her ser det da ut når jeg redigerer. Del YouTube. Thumbnailen klar, og jeg skal sende den over til Mac-en min. Så hvis ikke dere har sett denne videoen her enda, så må dere se den. Den er så morsom, altså. 3 minutter igjen! Finne på en overskrift som er catchy, slik at dere får lyst til å trykke dere innpå. Aller vanskeligste, det er å seriøst finne på en titel, liksom. Det er skikkelig vanskelig. Ok, da ser alt klart ut, og nå skal jeg da legge ut videoen, så da tar jeg på offentlig, og lagre. Ny video på kanalen! Hver gang jeg legger ut video, så er jeg skikkelig gira! Og alltid så sitter jeg fortsatt på YouTube og sjekker liksom de aller første som kommenterer, og svarer på de, eller gir et lite hjerte. Så husk å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen på kanalen min for å få varsler hver gang jeg legger ut video, slik at du kan være en av de aller første til å kommentere. Allerede så er det 200 likes. Hvor mange har kommentert? 55. Så da går jeg alltid, og det er alltid litt sånn first, first, first. Så da går jeg og hjerter alle dere. Jeg ringte deg akkurat på døra her. Hallo? Må du være snill, gutt? Åh, begge møtes da. Nydelig. Velkommen. Velkommen. Har du med bag? Ja, med bag, ja. Hvorfor det? Det skal jeg fortelle. Altså, i hovedsak så er det fordi at jeg leier sekken min hos Sandra. Hos? Sandra. Sandra? Sandra. Hvem er Sandra? Sandra Toen. Åja. Ja, ikke, nei, ikke den lille Sandra. Nei. Nå skal du prøve å filme deg selv, for jeg skal fortelle deg hva jeg skal gjøre i dag, for det vet ikke du. Nei. Nei, det skal jeg fortelle deg. Ja. Så har du planlagt video allerede? Ja, på om jeg har planlagt det. Jeg trodde vi skulle planlegge noe. Tror du jeg kommer halvveis til spillebordet, eller det er for mye lang tid? Ja, vi skal være kjæreste i 24 timer i dag. Ja. Må vi ha sex, da? Ja, sensurer jeg svaret! Nei! Hvordan har du planlagt? Hvordan skal den være? Skal du ta meg ut på date og sånn? Altså, det er mulig litt tur ut, det. Har du planlagt hele dagen? Altså, jeg planlegger bilen min for sitt, men jeg planlegger noe. Ok, så ser jeg eksempel A. Eksempel A. Har du med roser? Nei, jeg har ikke med roser. Oh my god, har du ikke med roser? Nei, for det er det særste gjerne ever. Jeg har melk, for det skal jeg ta forrige gang. Melk! Likte du baggen til Fredrik? Der er det sikkert masse brukte kondomer og sånn. Nei, jeg bruker ikke gummi, så det. Nei, hva faen? Så jeg kan egentlig bare jobbe litt fort nå. Ja. Siden vi er kjærester, så er jo det en del av hverdagen. Altså, det er en del av hverdagen. Vi må gi hverandre space, vi må støtte hverandre. Ja. Nei, få opp på trynet ditt igjen. Litt sånn. Ok, vent da. Hva er det her for noe game? Vi skal bli med på sirkus. Og dere skal det? Hva skal det hete? Er det ditt eget sirkus?
Å, der ja, der ja. Er ikke noe klør. Nei. Jeg hadde det. Det er nydelig. Jeg skal bare sminke meg kjapt. Kjære! Ja? Jeg skal bare si at øynene dine skinner med intensiteten med 1000 soler. Hva? Jeg blir så klein! Akkurat det der kallenavn-greiene, ja. Det klarer jeg ikke. Baby bear! Imponere meg i videoen sin. Ja. Han har gitt meg et glass vin. Ja, og da ble det faktisk på klokka 2 på dagen, ja. På onsdag. Ble du imponert fordi jeg kom med vin til deg, eller fordi klokka var 2? Begge deler er veldig rart, egentlig. Et eller annet sånn klisjé couples pick, som jeg skal redigere og legge ut. Og legge ut? Jeg skal legge ut. Om på Insta? Ja, jeg skal legge ut nå på video. I dag? Ja, før vi drar. Wow! Ja, Harald, your thing is real time. Clickbait, bait. Clickbait deluxe. Clickbait. Black, black, gold, Chanel. Yeah, bro! Nå skal vi dra på date eller noe. Eller noe, ja. Jeg blir helt klein. Vi skal også besøke Nelly, holdt jeg på å si, fordi de bor jo sammen. Ha det! Love you. Nei. Se, nå stakk han av igjen. Lucifer, gå hjem igjen. Lucifer, gå. Nei! Lucifer, ikke! Du er en ramp. Jøder. Love you. Ok, ha det. Love you. Skal vi prank Nelly? Skal vi gjøre det? Skal vi si at jeg er gravid? Skal vi si at vi hadde sex i sted? Det kan vi gjøre. Det synes jeg vi skal gjøre. Ja, og så ja, ser vi reaksjonen. Ok, da har vi en plan. Det er veldig bra. Vi har bare en god fest på Golmen. De bærer. Ja, men det er denne. Ja, ok, ja. Yes. Nelly! Åh, jeg trodde du kanskje skulle tenke sånn... Jeg får vente en av to sekunder. Altså noe. Jeg hadde ikke sagt det sånn. Nei, okay. Nå har jeg bestemt meg for at jeg og Fredrik skal lage TikTok. Det har vi, og fordi jeg... Fordi han sier at han vil ja. Være kjæresten min i 24 ja. Timer. Så da må han være med på TikTok. Jeg trodde jeg var ferdig med å kle meg et jenteklær og sånn. Jeg gjorde slutt med FML-show-kanal, men det var jeg ikke. Men jeg vet den der TikTok-en som er sånn der at han liksom kler seg ut som en jente, og jeg kler meg ut som en gutt. Og så er det sånn den der I'm a race, na, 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 she don't wanna fuck with me cause I'm the one. Den skal vi gjøre. Har jeg liksom på meg gutteklær? Så vet du, det er sånn i mitt rette element nå. Ok, det var jævlig bra. Jeg har bildet av det. Dress for meg, ja. For nå skal vi liksom på date. Da skal vi, ja, på liksom date da. Det er jo liksom date, det er ikke på ekte. Det er så rart at vi sitter sånn her på noen romantisk date. Det er helt panikk. Jeg har fått så mange kommentarer nå om vi holder på og sånn. Det gjør vi ikke. Denne videoen her. Ikke glem å abonnere på kanalen min. Det kan du gjøre rett under her. Det er helt gratis å abonnere. Husk også å trykke på bjella ved siden av for å bli en del av VIP-squaden min. Da er vi også best friends. Og så håper jeg dere likte denne videoen her. Følg meg på sosiale medier, og så prates vi veldig snart igjen. Ha det!